Ja, jeg tenkte at vi skulle snakke litt om helt I begynnelsen I dag om på en måte investeringer I de selskapene I den aller tidligste fasen. Jeg kommer fra et såkornfond som heter Sarsia Seed. Vi har holdt på I 10 år, basert med base ut av Bergen, og vi investerer I annen fornybar energi og teknologier. Og det på en måte de erfaringer vi har gjort utover de 10 årene som vi har holdt på, som jeg tenkte jeg skulle dele litt med dere. Bare for å si litt om hva et såkornfond og hvordan på en måte kapitalen flyter. Vi institusjonelle, profesjonelle aktører. Det min fulltidsjobb å drive investeringer, og vi investerer andres penger. De pengene vi investerer, det fra industrielle investorer. BKK, eller Hydro, var den aller første og den største investoren. Etter hvert ble slått sammen med Statoil. Men BKK, som et regionalt kraftselskap, en stor investor. Og vi har også finansielle investorer som regionale banker, nasjonale banker som DNB og Innovasjon Norge, ikke minst, som også har kommet inn med en god del av den kapitalen som vi investerer. Vi har over 10 år mottatt 350 millioner fra våre eiere, og vi har investert 253 i 22 selskaper over 10 år. Vi har enda litt kapital igjen som vi bruker til å på en måte investere I de aller mest suksessfulle casene, for det sånn at man må på en måte ha en horisont sånn at man kan følge investeringen ganske langt utover. Kanskje mye lengre enn det man tror opprinnelig. Men I tillegg til de 250 millioner vi har investert I våre 22 selskaper, så har de vært veldig gode til å få kapital fra andre kilder også. De har blant annet fått 450 millioner fra forskjellige støtteordninger. Blant annet fra industri, Statoil har leverandørutviklingsprogrammer og den type ting. Vi har fått fra Innovasjon Norge, IFU, OFU. Du har miljøteknologiordningen og den type støtteordninger som også bidrar med kapital inn I selskapene. Det som nesten alltid tilfelle, at de støtteordningene ønsker privat kapital inn også. Og det den private kapitalen vi skal snakke om nå. I tillegg til det så har vi også fått andre investorer som har kommet inn I selskapene etter at vi kom på banen. Og vi har tilført nesten 1,6 milliarder fra 317 andre investorer inn I vår portefølje. Og det på en måte den brokete gruppen av investorer jeg har lyst til at vi skal se litt nøyere på utover. Det noe som investorer har til felles. Alle investorer ønsker å få så høy avkastning som mulig. De ønsker så lav risiko som mulig. De ønsker gjerne at selskapet skal være investert I et stort og voksende marked, sånn at det kan vokse raskt. Man ønsker et sterkt team, man ønsker unik teknologi, gjerne noe som kan patenteres. Og gjerne litt personlig kjemi mellom investorene og selskapets ledelse. En annen ting som de også har til felles, som ikke står her, at de går gjerne I flokk. Og kanskje alt for mye. Sånn at har du først fått en investor som på en måte rekker opp handen og sier at det her vil jeg, så det mye lettere å få de neste. Men det mye mer som skiller investorene fra hverandre enn det som felles. De kan ha veldig forskjellig strategisk interesse, forskjellig bidrag inn I selskapene. De har forskjellige beløp. Noen investerer 30 000 kroner I vår portefølje, andre har investert 300 millioner. Det åpenbart veldig stor forskjell på de beløpene. Risikoavkastningsprofil kan være forskjellig. Restporteføljen kan være helt annerledes. For noen så det den eneste investeringen de gjør I hele sitt liv. For andre har 200 investeringer og har nesten glemt at de investert etter 3 måneder når de kommer inn. Og det klart at dette veldig forskjellig fra investor til investor. En måte å vise hvordan det investoruniverset ser ut på, det å se på det fra selskapets faser. Fra de aller tidligste fasene hvor du får de første investorene, venner og familie. De tar en høy risiko, men de har også veldig høye avkastningsforventninger. Så kommer det kanskje engleinvestorer som har litt mindre beløp. De har litt lavere avkastningsforventninger og kan bidra kanskje litt mer inn I selskapet. Så har du de profesjonelle aktørene, de som gjør det her som jobb. Da kommer venturekapitalfond, sånn som oss, tidlig fase. Det kommer senfase venturekapitalfond. Og etter hvert så kan man på en måte gå ut I kapitalmarkedet og hente penger. Vi har en børsnotering I vår portefølje på 22 selskaper og får kanskje en til. Sånn at vi har vært gjennom hele spektrumet, men det ikke på langt nær alle som skal gå gjennom hele den reisen, sånn som man ser her. Men det som poenget I denne salen at det de I midten her, som på en måte tar og finansierer teknologiutviklingen. Altså det som handler om prototyper, oppskalering. Noen trenger 3 millioner for å bygge en prototype, andre trenger 200 millioner for å bygge en prototype, men det på en måte de her profesjonelle aktørene som går I lead når det kommer til det. Bortsett fra det som blir finansiert 100% innad I industrien, som vi har sett mange eksempler på her I dag. Men det klart at de første kundene
organisasjonsoppbygging, det på en måte de her profesjonelle som tar lead rundt. Et eksempel i vår portefølje et selskap som heter Winsim, kanskje noen av dere har hørt om det. Fantastisk flott selskap som holdt til i Tønsberg. Det var en gründer og hans søster som startet selskapet og begynte å jobbe med ventilasjoner innenfor offshore-plattformer, men som så tenkte at ok, la oss se om vi kan begynne å jobbe med innenfor vindkraft i 2006-2007. De trengte kapital for å endre produktet litt og for å vokse litt. Og i 2017 så har de 80 kunder i Kina. De har 2 i Norge og 80 i Kina. Sånn at det et eksempel på et selskap som på en måte gikk ut med en gang, klarte å vokse ved hjelp av kapital, og nå har klart å finne en god global posisjon. Men det klart at det som alle tenker på når de tenker på tidlig fase, både teknologi og selskaper, på en måte risikoen. Og risikobegrepet veldig dominerende i det når man skal gjøre tidlig fase investeringer. Jeg har prøvd å gjøre et tankeeksperiment her og liste opp 9 risikofaktorer som dreier seg alltid fra teknologi, til marked, ledelse, kapitalbehov og den type ting. Men det som poenget at hver og en av de her risikofaktorene kan dra prosjektet under. Og det klart, tilsammen, for det om det ganske høy risiko for at man klarer seg på hver av de her, kanskje 75%, så viser det seg at når du ser dem under ett, så er det kanskje bare 10% sjans for at prosjektet lykkes. Og så kan man spørre seg, 10%, er det mye eller er det lite? Vel, jeg kan prøve å gi et eksempel på det. Det finnes noe statistikk på venturekapitalinvesteringer. Problemet med denne type statistikk er at når det går godt, sånn som nå, og konjunkturene går opp, så flommer det over, for da vil alle gjerne fortelle om hvor bra det går. Når det går dårlig, så blir det mye mindre statistikk, og da slutter man også med de statistikkene som man eventuelt hadde tidligere. Men her er noe som akkurat ble publisert. Det er 8 nordiske fondsmiljøer, og her snakker vi om altså de flinkeste gutta i klassen, som har 32 fond, og de har investert 23 milliarder i 605 porteføljeselskaper. Svær mengde. Her er nordiske selskaper, det er ikke bare norske. Her er masse teknologi, her er noe miljø, men her er også mange andre typer ting. De fondsmiljøene her er de som kanskje har de strengeste investeringskriteriene. Så det smaleste nøkkelhullet en skandinavisk bedrift nesten kan tenke seg å komme igjennom er å bli investert i her. Men, og det vi ser er at de har god avkastning, sett under rett. 28% på de bruttoavkastning på de investeringene som de har gjort her, det er en fantastisk avkastning. Det er ikke nok brutto, her skal man trekke fra forvaltningshonorarer og sånne ting, men til og med da så er det en veldig god asset-klass å være investert i. Men, det vi ser er at av de 605 så kommer 40% av all avkastning fra 12 selskaper. Tar du med de neste 12 så har du fått 20% til, altså 60% av avkastningen fra en portefølje på 605 selskaper kommer ifra 24 selskaper. Det sier litt om risikoen i det her. Avkastningen på segmentet er bra, men risikoen innad i segmentet er kjempehøy. Og her er selekterte selskaper, altså dealflowen bak de her 600 selskaper er sikkert mange, mange tusen på skandinavisk basis. Så er spørsmålet, hvem er det på en måte som går på denne type investeringer? Vi har sett på de 317 co-investorene som vi har i våre porteføljeselskap og sett, går det an å kategorisere de? Har de forskjellige egenskaper og sånne ting? Så vi har delt dem opp i kategorier basert på avkastning og basert på bidrag. Og de som kommer på en måte først inn i selskapene, det kan være familie og venner og den type investorer. De bidrar ikke så veldig mye. En onkel bidrar lite inn, men han kan bidra med noe kapital i en tidlig fase, og han har en høy avkastningsforventning. Business angels er en annen type aktør. De kan bidra mye mer, men de har ofte ikke så veldig lang utholdenhet hvis prosjektet begynner å bli mange, mange år, og de bidrar egentlig ikke hvis ikke bedriftene er innenfor det kjerneområdet som de har. Så er det de som bidrar mye og er langsiktige, og det er i hovedsak industrien og de institusjonelle investorene, sånn som oss. De kan investere mye større beløp. Det er også de som klarer å mobilisere alle de andre aktørene i denne verdikjeden. Og det er klart at industrien, de beste co-investorene vi har, det er industrielle aktører. Ikke nødvendigvis de største, men noen som kan på en måte bidra inn i selskapene. Du har en annen type aktør som også er aktiv innenfor fornybar, som på en måte er mye raskere, kanskje venturefond. Vi har et eksempel fra Bergen som er helt nederst her, som er et fond som var inne og ute samme år, for eksempel. Det var fornybart, det var elektrifisering av transport og sånne ting, men de var bare inne i 8 måneder. Og det er klart at det begrenser hvor mye du kan bidra ned i selskapene med sånne horisonter, men du kan bidra masse på eierskapssiden.
Et annet eksempel på en måte de finansakrobatene som vi har rundt her, som plutselig inne, og så de ute igjen. Men de har tjent masse penger, og de bidrar med blest rundt selskapene. Men vi har mange sånne investorer i vår portefølje, men du vet ikke alltid om du sitter i samme båt som de eller ikke. Så har du den siste aktøren her, som på en måte de som bidrar lite. De har kanskje litt kort horisont, kanskje kort, kanskje lang. Men de kan bidra med veldig mye penger når de først kommer. Han karen som du ser bildet der nede, det en som vår aller største co-investor, og han på en dag så tjente han 82 millioner på sin investering. Og siden 15. januar så han tjent 200 millioner på den co-investeringen som han gjorde sammen med oss. Sånn at det noen av de her som kan tjene mye penger, men han bidrar ingenting inn i det selskapet som han har investert i. Ikke på noe som helst slags måte annet enn kapital. Så hvis vi kommer tilbake igjen til risikobildet, den figuren hadde i sted, så det på en måte, når vi snakker om industrien, så har industrien mye bedre kunnskap om noen ting som viktige for tidligfaseselskaper enn det selskapet har selv. Det handler om verdiskapningspotensialet, det handler om konkurrenter og den type ting, men på den andre siden så har investorene, de som profesjonelle investorer, veldig god kompetanse på andre ting som industrien ikke har egentlig peiling på. Som handler om på en måte investeringer, avkastning og kjøp og salg av selskaper og den type ting. Sånn at kombinasjonen av det her veldig bra. Og det vi ser innenfor fornybar, og det ser vi også på statistikk, som at fornybarprosjekter i teknologifasen har enda høyere risiko enn andre prosjekter. Det betyr at mellomstore, store industribedriftene har en enda viktigere rolle å spille innenfor teknologiutvikling i de tidlige fasene. Og det vi også ser at hvis du har fått noen av de her aktørene med deg, vi ser at det de oppe her, de langsiktige, de profesjonelle, de kompetente, de som drar med seg alle de andre. Vi har investert 250 millioner, men porteføljen har blitt tilført 2,2 milliarder. Og det fordi at prosjektene har blitt klargjort og profesjonalisert på en måte som gjør dem spiselige for andre investorer. Snakk om venturekapital i det store bildet. Det vi ser, her var noe som jeg plukket opp fra en nyhetsstream som jeg får. De fem største selskapene i verden har alle hatt venturekapital i starten. Sånn var det ikke for 10 år siden, men på en måte, når man har høyere hastighet, så trenger man også mer kapital tidlig. Så for å summere opp, sett fra vårt synspunkt som en tidligfaseinvestor, så ønsker vi mye mer kontakt med industrien, men vi ønsker ikke bare pilotering, vi ønsker også at de skal være med på egenkapitalsiden. Vi trenger også flere tyngre investormiljøer. Skal du fange i de 605, de 24 selskapene, så må du ha brede porteføljer. Det nytter ikke å investere bare i 2 og 3 selskaper når du holder på denne måten. Og vi må også øke kapitalflyten, altså volumet må opp. Og sett fra vårt synspunkt, så her veldig mange gode prosjekter som finnes rundt omkring, men vi får ikke investert i kanskje bare noen få av de. Altså, 22 selskaper i vår portefølje kommer fra en prosjekttilfang på 745 selskaper. Det er klart helt åpenbart at det er flere enn de 22 som kunne vært gode prosjekter, sett fra vårt synspunkt. Og så tenkte jeg skulle avslutte med et bilde som vi har sett før her, som er på en måte installasjon av Hywind. Og Hywind var jo en innovasjon som skjedde på et lite oljeselskap som var lokalisert i Bergen tidlig på 2000-tallet, som heter Norsk Hydro. Og det var den samme personen i Norsk Hydro som sa at vi skulle dra det her i gang med Hywind, som på en måte kom med våre første penger som vi kunne dra i gang med i 2005-2006. Vi skal ha vært for han, en som heter Øystein Mikkelsen, som var i Norsk Hydro på den tiden, som sikkert er i staten nå, så har ikke vi eksistert. Så med det så tenker jeg det at vi kan avslutte. Veldig bra. Yes.